Velkommen til landsstevnet 2019. Hva syns dere om landsstevnet? Veldig bra. Ja. Imponert over organisering og alt. Det er kjempebra. Det er veldig hyggelig å takke for alt. Hva er det som er best med denne festivalen? Det er alle folka man møter. Det er noe helt eget. Alle her er veldig ålreite. Det er et veldig ålreit sted å være. Og at uansett hvor du er fra og åssen det er, egentlig, så er alle velkomne i BU. Det synes jeg best er absolutt miljøet og samholdet som er i BU. Det er helt fantastisk. Se der, da. Det er så mange som har bidratt til å få det her til å funke, liksom. Vi synes at NBU gjør en kjempeviktig jobb i forhold til ungdom og aktivitet på bygda. For oss er det veldig viktig arena for å treffe framtidige kunder og medlemmer og de som skal da inn i landbruket på et senere tidspunkt. Det er et viktig stevne, og vi er mange ungdommer samla. Mange som kan treffe hverandre sosialt. Ja. Sats på at vi får noen tineprodusenter her etter hvert, da. Vi ser dette som en veldig viktig arena som bygdeungdomslaget. Den jobber vi ganske tett sammen med, både pga. satsinga på unge bønder og for å ha et levende landbruk i hele Norge. Alt fra gårdsbesøk til fotballcup. Er det én ting landsstevnet er kjent for, så er det tevlinger, og det skal vi sjekke ut. Det er jo knall vær og bra folk, så det er jo bare bra, dette. Idrett generelt, det bringer alle sammen. Her er det vennegrindkjøring, da. Etter han så skal jeg ta og kjøre og lette dekk over på pålene her. Her er det eksteriørbedømming av hest. Nei, her får vi jo lag på lag på lag som skal koreografere og ise fram en synkronsvømmingsutføring, da. Hvordan går det med deg nå? Ja, det svir ganske godt. Da. Det var da å ete tre chili da, på under tre minutter. Trøkka ned, gitt. Han har vært hardt på flaska de siste dagene, så da. Da har vi fulgt lukten av mat. Og bak meg her så er det faktisk kokkekamp. La oss ta en titt. I dag har vi laga en vri av fredagstaco. Det er grill istedenfor. Ja, dere har nettopp konkurrert i sving. Var det moro, eller? Ja, det er jo kjempegøy å tevle. Dette her, det er noe du driver med ofte, eller? Ja, det er i hvert fall noe jeg syns er gøy å drive med når sjansen byr seg, da. Ja, også er det litt spesielt akkurat i år. Stemmer det? Ja, det er litt spesielt. Jeg har 11 dager til termin. Faen, for en gjeng, altså. Fester til langt ut på morgenkvisten, og så står de opp et par timer senere og bare gir gass, da. Nei, jeg har en tante som har vært der veldig mye. Så, okay, så tante, hun er Bruce. Hun kunne vouch på denne crowden. Ja, men det er helt nydelig. Aldri hørt et sånt trøkk på det BU-stevnet før, altså. Helt magisk. Her så har vi liksom samla kjernen, eliten av dem vi spiller for ellers. Det er et av de årlige høydepunktene mine, og det er det en av ting jeg gleder meg mest til. Ja, når vi står på gjeng, og jeg får en sånn viss følelse av at det er dugnad, det er mye hardt arbeid, folk som koser seg, folk som har det kjekt, og det er femmet det vi vil. Always the best in everything. It's like, I think it's gonna be perfect. Great show. När vi körde förbi så såg vi ett sjukt stort område och såg helt galet ut med alla husvagnar. Vi hoppas det blir sjukt bra ikväll. Det har varit bra liv någon gång när vi har varit här och spelat. Så tar med folk i fina farten. Det verkar vara glada människor som är redo för fest och som bara släpper loss och har kul.
uke her i Hoff. Tusen takk til alle de flinke folkene som har bidratt, både sponsorer og dugnadsfolk. Vi hadde ikke klart det uten dere. Og så ses vi i Rogaland til neste år.